når vintermånaden er over, så vakner alt til liv igjen. Trærne kommer med nye og friske blad. Blommene begynner å blomstre, og luftet er fylt med fugler som kvitrer. Vår er en tid for fornyelse og foryngelse. En påminnelse om at selv i de mørkeste tiden, så er det herlig tid håp om en ny start. Det er for mange den triveligste tiden jeg var ute på. Sola er varme opp bakken, og du vil se at dyrelivet vakner opp igjen fra en lang vinterdvale. Det ble dessverre ikke noe bæver denne gangen. Men vi har sett grønne kvister og gnag i vasskanten, så vi bestemmer oss for å prøve at den tar den. Oss trodde at beveren skulle på land, men det viste seg at den dukket og kom aldri fremåt. Så oss flyttet oss i håpet om å få tak inn den siste timen. Ja, hva føler du nå, Thomas? Jeg vil nå helst få tak i meg til å. Hvorfor du har gjort hva da? Jeg har skått en bæver i vattnet som sank. Derfor skyter ikke bæver i vatten. Er det liksom dagens visdomsord? Ja, ikke skyte bæver i vatten. Ja, for da må vi stå her med... Da må du bruke den der supersluken din, altså som du skrev ut av så fælt sist. Hvis ikke som en herremann tar til en svømmetur. Ja. Det får vi ta gjennom noe kort trekning eller noe sånt. Loddtrekning. Dagen etterpå så restet oss et emne for å se om beveren hadde flått opp, eller om han hadde resten over elven. Men nå dessverre ikke noe bever å se. I dag tidlig så satt jeg ute på småplassen som også skulle til bæver før i år. Og så en liten bæver som kom svømmende ut i elva. Men jeg skyter ikke ut i vattnet, for jeg har allerede mistet en bæver i år på grunn av det. Så jeg ventes til i kveld og skal prøve å ta den og håpe at den kommer frem før det blir myrt. Thank you.
Detta skulle visa sig vara en bäver som verkligen skulle få bryna oss på. Gång efter gång så dukade han och svämte antagligen här mot ytan. Men, oss nekte å ge oss og komme til enda en annen dag. Endelig så skulle oss få belønning for all ventingen. Å nei! Å nei! Den er voksen igjen! Den er... Dette er voksen igjen. På neste plass så støkte oss en bæver som satt i vasskanten. Men oss bestemte oss likevel for å prøve. Da det begynte å være sent på kvelden, og oss hadde ikke tid til å prøve en annen stand. Jævlig bra. Jeg tør ikke å vente mer. Grattis. Takk. Den er død. Fy faen, det var bra venta. Det er smilet da. Ja, det er så rart da. Nei. Nei, det var artig. Søren, gratulerer. Takk. Takk, takk. Hvilken bæver i år var dette? Nei, det var artig nummer 4. Så at noe kvalitet, så vil håpe en flere. Ja. Og så vet jeg at vi har flere rundt omkring, så... God mulighet. Ja, tre av bæverne som sitter i dag, da. Det var det. Så det er jo... Sjansen er der. Absolutt. Det har vært litt klønte begge ganger, så var det flaks at jeg så den hjelpa der. Ja, den stakkars bæveren som satt her oppe da, 50 meter fra oss. Ja, fy faen. Hoppet rett ut i det, så klart den var klar, altså den da. Ja. Den første vi prøvde på tidligere en handplass her i kveld også, den... Ja, gjorde oss bort på den, men det var spennende det også. Ja, sabla spennende. Og bæverjakt er satan. Skikkelig fin jakter, altså. Ja. Fy faen.
Vi hadde sett tegn etter flere bævere ved hytta som vi hadde skatt bæver på før. Så hadde tenkt oss, hvorfor ikke prøve en gang til? Mange tror da at bæveren reiser når den begynner å plaske med rumpa. Men for meg så virker det som en nerd for å sjekke om det noe som reagerer på plaske. Så om du på jakt, så lønner det seg å sitte på muset stille når den driver plaske. Har du flaks, så vil du få en sjanse før eller senere. Etter mye sondering til terrenget, så ser det endelig ut til at bæveren skal på hytta. Litt for langt hold gjorde det at vi skulle flytte oss litt nærmere. Og som dere ser, så har en herremann tydeligvis ikke gimbal på kamera sitt. Når vi endelig hadde kommet nærme nå, så hadde bæveren kommet ut i vattnet. Da var det bare å smørje seg med tålmodighet og vente på en ny skottsjanse. Bra. Gratulerer. Nummer 5. Number 5. Fy faen, det litt gøy da. Ja. Den der var spennende å jakte på. Fy faen, det var artig jakt. Dette var dritartig. Det var ordentlig bæverjakt, altså. Dette er det, ja. Fy faen, når sånn så langt oppå, så er man forbi, altså. Fy faen, det var det vind. 10 meter til. Ja, på nærmeste. Så. Mm. Og så hadde vi egentlig feil vind også. Ja. Men faen. Så kom forbi, altså. Vi hadde det, men fy faen, Martin, det var det som snikker på den der. Kjenner jeg følelsen, altså. Gjør det.